fisk som du skal spise. Trøst deg med det, at det er mye billigere enn å kjøpe fisk som du ikke skal spise. Vi er innom en av de aller ivrigste på akvariefronten. Han har ikke mindre enn 48 kar i den lille leiligheten sin. Det er i meste laget, synes han selv også. Det er jo selvfølgelig mange i akvariemiljøet som har akvariet på kjøkkenet. Ja, det er et kjøkken det her også. Det er et kjøkken. Men hvordan kunne du finne på å bygge en hel akvariereol på kjøkkenet der? Vi snakket om det i sted, det er så fryktelig lett for å bli lett drevet med, eller noe som heter. Ja, lidenskap heter det. Ja, lidenskap, og mye vil ha mer. Dessverre, det ser ikke ut, men det er på grunn av at det skal tømmes ned og fjernes og ta seg til det i ordentlig bort. Det han virkelig har orden på er albumet. For Kjell Wahl har vært opptatt av fiska siden han var 12 år. Da begynte jeg å samle på frimerker med stort sett fisk som motiv. Uten å skryte, så har jeg vært en av landets største samlinger av fiskfrimerker. Det er faktisk at ikke mange serier eller merker jeg mangler. Akvarister finnes det overalt. Her bor det tre jenter med mor i spissen som kaller seg de glade fiskene når de diskuterer med hobbyvennene sine på nettet. Jeg liker de store fiskene best. Det startet med at Helene ønsket seg akvarium. Og så fikk vi ordnet det sånn at hun fikk en 60 liter til jul. Og ja, vi strevet litt med den i begynnelsen, og det hadde vært mye vannskifte og fisk som ble oppi alt for tidlig. Så, men etter hvert så begynte det å gå av seg selv, og vi så hva artig det var. Og så fikk vi lyst på noe litt større. Så da endte vi altså opp med 750 liter. Og det er jo litt av et sprang da. Det er veldig beroligende å sitte og se på. I hvert fall når ungene ikke er hjem, så kan det godt være at ikke TV-en står på mange dager, for jeg sitter heller og kikker på det her. Film hver dag. Akvarieklubbene holder av og til auksjoner. Det her er tennstikk, sverdragere. Folk kommer gjerne langveis fra for å sikre seg godbiter til en nok så rimelig penger. Denne jenta og faren hennes kjører mer enn 20 mil i dag. Det meste av det som selges på sånne auksjoner er fiskeoverskudd fra medlemmene. For det yngler godt i norske akvarier. Det var rett før jeg skulle ut på skolen, så så jeg bare en prikk som datt ned. Og så kom alle de andre fiskene strømmende hit. Og trodde det var mat. Ja, den ville jeg ta den. Ja. Men du overlevde den da? Ja, den er faktisk det å ha vært voksen. Saltvannsakvaria er i skuddet nå. Og Thor Evjen, som tidligere har hatt bil som hobby, satser nå på et stort 800 liters kar. De krever perfekte forhold, saltvannsfiskene. Og de er ikke akkurat billige. Men fisken her synes jeg er bare helt fantastisk flott da. Det er jo en fisk som en må på en måte stå litt på en frist for å få, da. Hvor mye kan den koste? Nei, vi kan fort kanskje snakke med en 10 000 kroner for en fisk. Det er vel mange som får bakoversveis når de hører prisantydningen. Ja, nei, men det, vi har jo snakket om bil før, og her gjentar jeg selvfølgelig for hva det har vært. Det er bare eksospottet. Det er bare lyddemperen.